For to år siden sendte NRK en dokumentar om svineproduksjonen i Norge. Den viste elendig dyrevelferd, og landbruksministeren, Bondelaget og de store leverandørkjedene lovet at de skulle rydde opp, men er det blitt bedre? Det ser ikke sånn ut. De siste to årene har aktivister tatt seg inn på 28 gårder rundt om i landet, og filmingen deres viser dyr som knapt har plass til å røre seg, og som ligger i egen avføring, og som også biter hverandre i halen. Og vi viser disse bildene fordi de dokumenterer forhold som ellers ikke ville blitt kjent, og vi advarer mot sterke bilder. I nattemørket tek aktivistene seg ulovlig inn i grisefjøset og filmer det de ser. Vi har funnet jævlig mye stygt. Norske griser lever et liv i lidelse. De vasser i sin egen avføring. De blir syke, spiser på hverandre og de lever i skitt. Små betongbinger med gjerne avspiste kroppsdeler og store åpne sår. Aktivistene har smyget seg inn på 28 gårder de siste to årene. Det har resultert i over 60 timer video. Det du ser i denne reportasjen er opptak fra ulike gårder over hele landet. Mange av bøndene er store leverandører med sentrale posisjoner i samfunnet. Vi mener dette er vår plikt å dokumentere hvordan dyrene lever når de lever i sånn lidelse som de gjør i Norge i dag. Vi har jo valgt ut tilfeldige gårder over hele Norge gjennom mange år. Hadde det kun vært noen få råtne epler, så ville vi ikke ha sett brudd på hver eneste gård. Filmet 13 svineprodusenter med skjult kamera, avlegget kritikkverdige forhold hos samtlige. Brennpunkt-dokumentaren rystet det norske samfunnet i 2019. Med skjult kamera ble det dokumentert at griser ble mishandlet, slått og kastrert uten bedøving. Etterpå tok bransje og politikere sterk avstand. Dette var et grusomt syn. Hvis du ikke klarer å etterleve god dyrevelferd, så har ikke vi plass til deg i næringen. Bønder som ikke klarer å etterleve regelverket, har ikke noen plass i næringen. Gilde svarte med en reklamekampanje der det sto «Står det Gilde på pakka, skal du være trygg på at dyra har hatt det bra». Matprodusenten Fatland tok avstand og ville kalle inn alle sine svineprodusenter. I de to årene som har gått etter reklamekampanjen har aktivister på ny tatt seg inn i fjøs hos flere bønder som leverer nettopp til Fatland og Gilde. Gilde og kjøttindustrien har gitt mange løfter, og jeg tror ikke de har holdt et eneste et av dem. De har lovet at norske dyr skal få leve gode liv, men sannheten er at norske griser lider fortsatt i norske fjøs. Jeg har alltid vært engasjert i at dyr skal ha det godt. Jeg vokste opp og går selv. Det er vondt og vanskelig å se på dyr som har det vondt, som lider. Det er vanskelig å se på dyr som har store kjøttsår, som er syke. Men er det aktivistene sier rett? Er det ikke enkelt for en aktivist å bare plukke ut sekvenser som for menigmann ser ille ut? Nå skal vi se 29. NRK har sendt bildemateriale til den svenske professoren Bo Algers. Når grisene begynner å bite svanser på hverandre, då beror det på at miljøen er alldeles for dårlig. Han er professor i dyrehygiene, har produsert over 100 vitenskapelige artikler, og er en av de mest anerkjente i Europa. På alle de her filmene så kan jeg jo konstatere at de filmene viser jo på en djurholdning som ikke, tycker jeg, lever opp til de
lagar och bestämmelser som man har i Norge. Bo Algers säger att han har funnit regelbrott på 26 av de 28 gårdarna. Han menar det drar sig om över 200 brott på dyrevälfärden. Därtill dömes inte lov att låsa grisarna in i enkeltbur, slik vi ser här. Det här är att bära våld på djur, vill jag påstå. Att bura in dem på det sättet. Att man då ändå har en djurhållning där man tycker sig behöva stoppa in de här djuren i en bur för att kunna föda upp dem. Då blir jag matt. Det är heller inte lov att la grisar vassa runt i sin egen möck. De ska ha strö och rotmaterial som de kan rota i och gnaga på. Och de bör ha rikligt med halm och sagflis. Det här är ju en slags gödselblandning som de går runt i här. Det är långt ifrån en hygienisk liggplats med strö som man kan böka i. Grisar är renliga djur. De vill inte alls gå och böka i sin egen eller andras gödsel. När grisarna vassar i möck ökar det också faran för sjukdom och spraying av parasiter. Trycket på grisens immunförsvar ökar ju mer förorenad miljön är. Mangeln på rotematerialet kan också föra till att grisarna bit av halen på andra dyr. Det här gör naturligtvis ont hos de grisar som blir svansbitna. Sen blir det väldigt lätt infektioner som går in längs med ryggraden och till och med kan skapa bölder inne i köttet längs med ryggraden. Det här är ju en gris som är riktigt sjuk. Inte alls mår bra. Den ser inte ut som den klarar sig själv här bland de här kompisarna i boxen som nu är pigga. Ifølge regelverket ska döda dyr umiddelbart bli isolerat från andra dyr. Kadavret ska aldrig bli uppbevart i friluft. Store brokk, slik vi ser her, er smertefulle og kan føre til infeksjoner. Syke dyr skal snarest rå bli isolert fra resten av flokken. Det der er ikke akuta skader, utan de har funnits over tid. Det vittner jo om at man ikke har vært tilrekkeligt observant når man skjøter sine djur. Og det tycker jeg er kanskje det alvorligste, at det er brist på tillsyn och brist på omhändertagande av sjuka djur. Norske griser lever ett liv i lidelse. Men vad syns så Norges bondelag om det aktivisterna har filmat? Det är bilder som gör intryck på mig. Det är bilder av djur som inte har fått nog ställ. Här är den gäng som är vågen. Och vad syns Nortura-chefen som vill bli intervjuad på denna garden? Vi syns at det å se disse bildene var fryktelig. Vi klarer ikke å se det samme bildet, så vi mener det ikke er et representativt bilde av svinenæringen. Men står dere på den reklamen at du skal være trygg på at dyr har det bra? Ja. Men hvordan kan dere være trygg på det når bildene ser sånn ut? Det vi sa var at hvis vi fanger det opp, hvis vi klarer å fange opp, og som sagt, vi har gjort mye for å finne systemene for å fange opp, så skal vi gjøre noe med det. Og den lovnaden, den står vi på. Matprodusenten Fatland er svært kritisk til aktivisterne. Vi tar jo avstand fra metodebruken, og det at 28 innbrudd hjemme hos bønder midt på natta, og filming i avdelte seksjoner på fjøset, det er ikke noe representativt utvalg for det som foregår i norsk svineproduksjon det. Fatland-sjefen sier at det er opptatt av dyrevelferd og at det er stengt ute to bønder de siste to årene. Også Nortura-sjefen sier at det i det siste har utstengt to av de grisebøndene som har hatt aktivistbesøk. Vi har vært inn, vi har gjort tiltak i over halvparten av disse fjøsene her. Alle bønder som leverer til Nortura skal ha god dyrevelferd. Det er kravet vårt. Vi har lovet at norske dyr skal få leve gode liv. NRK har kontaktet alle de 28 bøndene. Via bondelaget sier de at de ikke kjenner seg igjen i fremstillingen,
og at jeg reagerer sterkt både på metodebruken og på NRK som viser aktivistmaterialet. Norges Bondelag er kritisk til metodebruken. Det er innbrudd i svinefjøs på nattestid, noe som er karakteriseret som kriminalitet. Dere har jo i lang, lang tid nå tatt dere inn ulovlig på disse gårdene. Hvordan forsvarer du de metodene som dere bruker? De metodene vi bruker er eneste måten å få et åpent, usminket bilde av norsk griseproduksjon. Jeg skulle jo selvfølgelig ønske at vi slapp å gjøre det her. Men vi har også en plikt i å hindre at dyr har det vondt. Vi har plikt til å hjelpe dyr i nød. Du kan lese mer om hvorfor vi publiserer materiale som er skaffet på ulovlig vis av aktivister. Dette kan du også lese på nrk.no, og der ser du også hvilke etiske vurderinger NRK har gjort før vi viser dette.